Flammefrikt. Flammefrikt, det er jeg. På mange måter når tankene dine blir så fremmed for deg at du blir redd for dem selv. Altså, jeg mener, motsetninger og ulikheter, det skaper bare framgang. Det er jo ikke sånn at motsetningene handler om du har den eller den hudfarven, ikke sant? Skjerp deg, ikke sant? Den største, det må jeg si, den største faren for rasisme, det er jo at vi ikke sier fra all veien, at vi ikke korrigerer hverandre. Altså, jeg må si, om jeg kan jo ikke, altså, jeg kan ikke stå på sidelinja og kauk til en Bergdølmo og skjelle ut en Brattbakk mens jeg står og kosprat men Christer George og han vil ha inn et år. Hvem da? Han negeren. Han Karev. Han Karev. Jo, Karev, ja. Bare for at dem to har en hudfarve uten solfaktor. Men når det er sagt, så har jeg faktisk ikke... Jeg har ikke noe respekt for den charmør... Charmør-rasisten i Fremskrittspartiet, han Hellstrøm. Når han uskyldsrent står frem med babyfacen sin og snakker skit og rakter ned på andre kulturer og argumenterer med at han bare sier det andre tenker. Som om det skulle legalisere at han tømmer tarmsystemet sitt pratveien. Forskjellen på en Hedstrøm og meg, det er at når vi snakker om å korrigere, så er det sånn at jeg vil korrigere for å lage et fellesskap for all. Mens en Hedstrøm, han er på mange måter opptatt av å lage et fellesskap for seg selv. Og vi skal ikke glemme. At den mann, han er halvt svensk og halvt skinhead. Og når jeg ser hva den skinnhøvvann gjør i nabolandet i Sverige, så da vil jeg si at halvparten, eller for å si det sånn, en halv skinhead, det er for mye for meg.